Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen flere eksakte verdier, og vi skal fokusere på verdiene til 45 grader. Og 45 grader, da er det greit å ta utgangspunkt i en trekant som er rettvinklet og likebeint. For da har vi det tilfellet at vi har én vinkel på 90 grader. Så har vi en vinkel på 45 grader, og så har vi en vinkel til som også er 45 grader. Så kan vi kalle hjørnet for A, B og C. Og så sier vi at den ene kateten, den er x lang. Da må den andre kateten være x lang, og lengden på siden AC, den er da rota av den ene kateten i A-en pluss den andre kateten i A-en på denne måten her. Eller om du vil, rota av 2x er da lengden av den her. Rota av 2x. Så la oss nå se på hva disse ulike verdiene her sånn vil være da. Hvis vi da tar sinus til 45 grader. 45 grader, det er jo da en åttendels enhetssirkel. Dette vil være det samme som sinus til pi fjerdedeler. Og det, hvis vi da, ja, se på den vinkelen her, for eksempel. Det er det samme, egentlig. Motstående katet, x delt på hypotenusen, rota av 2x. Og da ser vi at dette her er 1 delt på rota av 2, som også kan skrives som rota av 2 halve. Kosinus til 45 grader vil jo begge katetene være like, da. Så det som er litt spesielt her, er at vi får det samme. X delt på rota av 2x her også, som er 1 delt på rota av 2, eller om du vil, rota av 2 halve. Og til slutt så kan vi se på tangens. Tangens til 45 grader er det samme som tangens til pi fjerdedel. Og her har vi da motstående katet delt på hosliggende katet, og da får vi faktisk det tilfellet at vi får x delt på x, eller da 1. Så tangens til 45 grader, den er da 1. Der har vi da de eksakte verdiene for vinkelen 45 grader.